Hva har dere gjort siden sist? Bare øvd, ja. Ja. Er dere klar for å levere varene? Vi er klar for å gi vårt beste. Yes. Ok, kjør. Jeg vil gi kudos til dere som koreograferte, for her er det mye fine ting. Dere er så mange, og det får til så mange flotte posisjonsforandringer og sceneflytt og sånt hele tiden. Det er veldig, veldig bra. Ja. Man ser at dere har bodd på dansestudio, øvd masse, og jeg synes dere har tatt det enda et steg videre. Så kudos til dere. Jeg synes det er så fantastisk energi på dere. Tusen takk. Ja, tusen takk. Det er dritbra. Og finn pusten, så ses vi etterpå. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube her.